Det er en Kramer Zero-Turn batteriklepper, setteklepper. Den har 107 cm kleppebredde. Det er to kniver unna som klepp. Her er koppholder til USB-lading, til telefon, utstyr, det man trenger. Det er kleppeaggregatet med skjølling med vanlig gardena-kobling for å vaske knivene. Den har nærlys. Det har ikke vært borte mange som har hatt. Justering av kleppehøyde. Og et eget kontrollpanel til klepperen der man kan justere kleppehastighet. Hastighet på knivene. Man kan justere og se batterimengde på batteriene. Den driftes av 682 volts batteri. Og så er det start og stopp av kleppeaggregatet. Og en egen av- og påbryter som man kan ta med seg inn så ingen stikker av med maskinen.